我把你的皮套给你。Tjohei, follow up us. Hvor egna er Norge egentlig for sykkeltur? Og er nordmenn innelukka og merkelige? Eller åpne og spennende? Dette driver jeg og finner ut av. Boreal Transport har utfordret meg, og jeg ser spesielt på de som jobber med båt, buss og bane i dette lange, kronglete landet vårt. Dette var jo linea opp omtrent på decimeteren. Du er nøye nå, altså. Ja, det er ikke en sånn skal det være. Nei, vi må ha plass til mest mulig. Nå kommer det ca. 35 busser. Noe som jakter 35 busser skal stille opp her nede. Og de kommer da i... De må stilles opp i rett rekkefølge. Det er et samarbeid med Guide Service og båten. Og hvor mange sånne anløp har dere i løpet av en sommersesong? I år så har vi nå bortimot 70 anløp som vi har styret med bussen. Nei, så flott! Var det fint? Ja, visst. Hva styrer du? Fyder bare tenk bak i lasteplanen. Og kalle Leknes en sånn typisk krushavn, det synes jeg er en mild overdrivelse. Men det er noe plass, da. Det ligger jo nå en diger Costa-båt ute i vågen her. Og bussene kommer rullende på. Så fort noen er fulle, så kjører de ut, og så kommer det nye fra et eller annet sted og døtter inn bakfra. Så dette går greit. Og ettersom det er en italiensk båt, så er det jo stort sett italienske mannskaper som kommer i land. Samarbeider knirkefritt med Lofotværingene. Så dette er et multinasjonalt fellesskap i høy grad. Vi har noe å parkere opp bussene, så blir de merket nå av Erik. Så sjekker jeg kapasitet og nummer og at alt stemmer. Passer på at guidene får sine guideoversikter, sine ruter, og kommer på riktig buss. Og så skal jeg snart snakke med Shorex-folkene når de går i land nå. Gjøre avtaler, sjekke at vi har samme tall. Så teller vi billetter, og så blir det ringt ut til alle restauranter med antall og hvordan vi ligger an i skjema med hver enkelt buss. Det koker når det først koker, men alle vet hva de skal gjøre, og ting går som regel bra. 20, 21, 20, 21. Hvordan går det med engelskkunnskapen da? Du får kjørt deg litt nå. Ja da, det går bare bra. Jeg synes det er artig, det er derfor jeg er dyr. En del av det her, det er jo å... Og vel ikke hovedspråk, tyskene. Jeg har det her som hobby. Åja? Ja, ja. Jeg er på båt til vann. Hobbysjåfør? Ja, ja, ja. Ja, det er bra. It's a beautiful day, huh? Ja, ja. It's warm weather from Virginia. Just for you. Just for you, hva er jobben i dag, da? Vi har kjørt til Å. Vi skal innom Løsfjord, Sund, Flakstadøya. Vi tar Flakstadøya, så kjører vi da til Å. Full pakke, altså? Det er full pakke. Og deilig vær. Ja, nydelig. Du kan ikke få det bedre. Ja, nå er jeg på indirekt italiensk busstur i Lofoten. Sjefen for Costa. Han er svært italiensk og bestemt, så han nekta meg å bli med bussen. Og det er, han har sine grunner for det sikkert. Men da spratt jo den norske guiden André fram med et nøkkelknipp og så sa ta bilen min. Rett og slett, her er det mye busser og trangt. Du verden.
Å nei, nå må jeg gire. Fader, denne bilen her, vet du, det jo en sånn Alfa Romeo. Lavprofil. Går noe jævlig. Bare kjør du buss. Oi, oi, oi. Det bråker, ja. Men, oi, her er det flere busser. Dette er en skikkelig busstur deluxe. Italienske, å, nå lukter det svitt klutsj. Dæven, altså. Men en Alfa Romeo på busstur med italienske turister, det henger jo på grei. Da vi i Nussfjord. Hjertelig velkommen. Sånn. Klarte jeg låse bilen, så gjelder det å finne bussen. Excuse me, which bus number were you on? 20. Great! That's the bus I'm chasing. Da jeg på rett spor. Og her har vi guiden. Fikk du selv å kjøre på det? Ja, men det har gått med litt kløtsj. Ja, den er litt... Helt ned på felgen. Lavprofil kaller de det. Men du, skal ikke du være guide? Jo, nei, hvor er de hen? Jeg har fortelt de det viktigste. Ah, ja. Etter en halvtimes, tre kvarters busstur i fint vær, så vil de egentlig ha en liten sånn gåtur for seg selv og snakke om det de har hørt. Og da kan jeg kanskje følge de mer da. Da har de mer de vil spørre om, og de er mer vant med meg da. Ja. I utgangspunktet så er ikke jeg guide lenger. Jeg var det før, når jeg bodde i Italia. Jeg er lærer nå, på videregående. Det er bare når det er krise at de ringer og spør om jeg korsker. Ja, men det kan ikke være bare å hoste opp 35 guider på Leknes. Nei, nemlig. Men de kommer jo ofte, de kommer jo fra Tromsø og Bergen og Ålesund og overalt, egentlig. Når jeg ser rundt meg, må jeg konkludere med at veldig mange europeere får en ekspressopplevelse av Lofoten som kanskje ikke henger sånn helt på greip når det gjelder det norske samfunnet i dag. Nå om sommeren er jo nordmenn på ferie, så det er nesten ingen folk her. Og det meste de ser er museumer og restauranter og guider som heller ikke er herfra. Så det er liksom tørrfisk som er det helt store. Eller vikinger, hvis de drar på vikingmuseet litt lenger inn. Men det finnes jo de som ikke drar igjen. Altså noen som på ekte og ærlig fortaper seg i Norge som land og konsept, og blir her. En sånn en heter Thomas. Han er tysk, og han har vært her i 10 år. Han er nemlig bussjåfør i Boreal Transport, og hvis jeg ikke tar helt feil, så er det hans bobil som står ved siden av det huset her. Så her kjører han ruta fra å og inn. Det er jo så bra. Og om vinteren, det er enda bedre, da tar han den bilen sin, og så kjører han til Trysil, og så kjører han skibuss. Så han pendler mellom Trysil og å, og er fra Tyskland, og heter Thomas. Hvilken kontakt har du med de du forlot i Tyskland da? Ja, vi har skrive og snakke i telefon. Og det var jeg har vokst opp i en barnehjem, og etter den barnehjem har jeg kommet til så fosterforeldre. Og da har jeg fortsatt kontakt. Ja. Mm. Så du er et, kjenner du det norske uttrykket, et løvetannbarn? Nei. Det er som, det er noen ugress som vokser opp og blir fine blomster midt i asfalt og problemer. Ne. Du er sånn. Jeg er ikke så flink med å lære språk eller alt mulig. Jeg har vært på sånn, hva er det, særlig skole i Tyskland. Og da har vi sluttet etter et år, har de sagt at jeg skal slutte med engelsk. Men tysk blir dårlig, og engelsk er dårlig, og da var det slutt med engelsk. Du er et ekte sånn problembarn, du? Egentlig ikke. Fortell litt om hva som har skjedd de siste 10 årene. Hvordan har du innrettet deg? Jeg har arbeidet de første 4 år på forskjellige økologiske gård. Og på sånn Camp Hill. Hva er det? Camp Hill er som arbeider med funksjonshemmede folk. Ja. Mm. Jeg får en spesialkopp, en gammel kopp. Det er 1994. Fra OL. Du er ekte sånn Norges fanatiker, da. Ja, det var første gang jeg har vært i Norge, 1994. Ja, vel? Mm-hmm. Ja. Så du kom til OL, og så... Nei, det var etter OL. OL var jeg i vinter, og jeg har kommet etter OL til Norge i sommer. Mm-hmm.
om å se Norge på grunn av at det var så fint i på den OL. Så, så du er et eksempel på at OL fikk trekker folk til Norge, ja. Skal vi si at det var 94, og så kom du hit 2002. Har bestemt å flytte til Norge. Og siden siste år jeg norsk statsborger. Nei, så dæven. En ektefødt resultat av OL på Lillehammer. Hvor lang tid krever teen vår for å bli ferdig? Den er ferdig? Ja, de har sunket ned, ja. Ja, de går ned, og da er de ferdig, ja. Mm. Det er sånn automatvarsling på teen. Det er uten sammenligning den vakreste teen jeg kan huske å ha fått noe sted. Og så er det litt morsomt at du da egentlig trives best alene. Egentlig, ja. Og det vil si at du ble bussjåfør selv om det var noe du egentlig ikke hadde lyst til, stemmer det? Ja, på grunn av at jeg liker ikke å være sammen med så mye mennesker. Og hva skjedde da? Ja, det gikk bra. Det gikk veldig bra. Folk var fornøyd med meg, ringte til sjef, og har sagt at jeg er en hyggelig sjåfør. Altså, det vil si at Thomas har blitt en hyggelig og sosial person av å være bussjåfør. Du begynte som asosial, så ble du bussjåfør, og så ble du sosial. Ja. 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 Det er noen ugress som vokser opp og blir fine blomster.